Wow, det kul. det greit å ta på den, eller? Ja, da. Da nytter du meg, ja. Hei. Hei, vakre. Ja. Leken? Hæ? Du så leken? Det ville. Det ville. Nei, jeg har ikke fisk, jeg. Der borte har du fisk til deg. Jeg skulle hatt noen fisk til deg, beklager. Ja, beklager. Oi! That's the coolest thing.